Vi får holde våre hender og omgå sammen. Himmelske Far, vi takker deg hjertelig fordi vi skulle få stå opp i dag, og fordi vi er friske og kan gå på møte og høre ditt ord. Hjertelig takk, Herre. Og takk for det at det er i deg vi lever og rører oss og er til. Og nå ber vi deg, gode Hellige Ånd, at du må komme her og forklare Jesus for oss, slik at vi blir enda mer glad i Jesus enn det vi var før vi kom. Hjelp oss, Herre. Så ber vi også, Herre, ta deg av barnene og alle som er her. Gjør din gode hjerne i oss alle. For Jesu Kristi skyld. Amen. Evangelieteksten på denne søndagen, den er hentet fra Markus evangeliet i kapittel 3. Og det er fra vers 13. Og vi leser der i Jesu navn. Han gikk så opp i fjellet. Der kallet han til seg de han selv ville, og de kom til ham. Han tok ut 12 som skulle være sammen med han, og som han kunne sende ut for å forkynne. Og han ga og ha makt til å leke sykdommer og drive ut onde ånder. Simon, som han ga navnet Peter, Jakob, son av Zebedeus, Johannes, bror til Jakob. Disse ga han navnet Boganeges, det tyder Tordens sønner. Og Andreas, og Philip, og Bartholomeus, og Matteus, Thomas, og Jakob, son til Alfeus, og Thaddeus, Simon, Kananeus, og Judas Iskariot, han som sveik ham. Slik lyder Herrens ord. De som lytter til Jesu ord. Ordet disippel i Nytestamentet er en som følger etter Kristus. En av de 12, eller en av de første kristne. I videre betydning betyr det en som følger en leder. Å være en disippel er altså å følge etter noen, ha en som lærer eller forbilde, eller ha en som vil vise en vei. Og dette er viktig. Jesus sier i Bibelen, dersom dere blir i mitt ord, da er dere i sannhet mine disipler, og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. I dag på aposteldagen handler evangelieteksten om de 12 apostler, som Jesus kalte til disipler og så utvalgte til apostler, og som dermed fikk det oppdrag å være budbærere når tiden var inne til det. Samtidig bør vi legge merke til at ordet disippel i evangeliene brukes på alle som fulgte etter Jesus, ikke bare apostlene, som han enda ikke hadde utsendt. Når han så lenger frem i tid sender ut de 12 apostler, så er det 2 grupper. Det er de 12, og det er disipler. En Jesu disippel, slik i alminnelighet. Ordet disippel sikter på, slik i alminnelighet, på alle som er kalt til å følge etter Jesus, det vil si alle kristne. Det var i Antiokia som disiplene for første gang fikk hete kristne. Det leser vi om i apostelgjerningen i kapittel 11, vers 26 og følgende. Det som sies i Nytestamentet til en disippel slik i alminnelighet, gjelder altså alle kristne,
ikke bare noen få. Når Jesus sier i Bibelen, dere er mine venner, dersom dere gjør det jeg pålegger dere. Slike ting er sagt til alle kristne, til alle døpte, som er døpt til Jesu Kristi navn, det vil si til den treenige Guds navn. Det er en sammenheng i dette å være kristen. Ved dåpen så blir en kristnet. Og da ble en altså døpt til Jesu Kristi navn for å tilhøre Jesus og leve i hans kirke her på jord som hans disippel. Samtidig er det også tydelig av Jesu ord at ikke alle døpte i virkeligheten er Jesu disipler, for han sier, dersom dere blir i mitt ord, da er dere i sannhet mine disipler. Alle døpte er kristnet, men det finnes mange som er kristne bare i navnet. Og de lever med dåpen som dom over hodet sitt, og må derfor vekkes opp fra sin syndesøvn til omvendelse og tro på den korsfestede oppstandende Jesus Kristus til et nytt liv, ellers går de evig fortapt. Virkelige sanne kristne, det er de som daglig bekjenner sine synder og lever i omvendelse og tro på Kristus og bekjenner at Jesu dyre blod er min eneste redning fra synd, død, djevelen og Guds vrede og dom. De forblir i hans ord og lever i fellesskap med Kristus, følger ham fordi de ingen andre har å følge. For det finnes ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved enn Jesu navn. Jesu virkelige disipler holder seg til Guds ord. Gang på gang minner Jesus sine disipler om hvor viktig det er å bli i hans ord. Den som er av Gud, hører Guds ord. Johannes 8, 47. Om noen elsker meg, da holder han mitt ord. Johannes 14, 23. Herrens ord er viktig for en disippel, en som vil være en kristen. Når mange i vår tid sier at de lytter til Guds ord i Bibelen, men så i selve saken, det som Guds ord sier i selve saken, det omtolker de, slik at det betyr noe annet, ja kanskje stikk imot hva som står skrevet i Bibelen. Og på den måten blir en da selvsagt politisk korrekt, følger med strømmen i tiden, altså det som alle nå mener er riktig, det må jo være riktig og rett. Om hvor galt det er ut fra Guds bud. Og da har han vist for hele verden at en ikke blir i Jesu ord. En har forlatt og sviktet Guds ord og gjør tvert imot hva Jesus sier, det som er en forutsetning for å være en virkelig disippel. Egentlig er dette ikke noe nytt. Slik har det ofte skjedd i kirkens historie, når vranglærerne har opptrådt og forkynt en lærer som strider mot Guds ord, et annet evangelium. Og innimellom har kirken selv, det vil si flertallet som gjorde fordring på å representere den sanne kirke, så de var i virkeligheten heretikere, vranglærere. Slik er Strømdal å feiltolke Guds ord i kirken, det er vi ikke fremmed for. Reformasjonen gir oss et eksempel på dette, og der måtte en blankpusse skriften alene, nåden alene, troen alene, og det kostet ikke rent lite for de som stod midt oppi der.
Også i vår egen tid står vi overfor vranglære. Og det er særlig Guds bud og skaperordninger det tydeligst går utover. Vi nevner fosterdrapet. Bibelen sier du skal ikke slå i hjel. Vi nevner homofili. Bibelen sier det er unaturlig. Vi nevner likekjønnet såkalt ekteskap. Bibelen sier man er skapt til mann og kvinne, og de to skal være ett. Også blant de som vil bekjenne troen på Kristus, kan vi høre at det er i orden at man lever slik. De tolker Guds ord etter hva de selv måtte mene er rett og galt. I slike sammenhenger skal vi aldri glemme at Jesus selv ikke tok avstand fra Guds ord i det gamle testamentet. Men han hentet all sin lære ifra det gamle testamentet og utla og forklarte oss det i det nye testamentet. Og Bibelen er 100% Guds ord til oss. Og det er Jesus og hans apostler som har utlagt og forklart oss skriftene ved den hellige ånd. Derfor skal du og jeg holde oss til ordet, det som ordet sier, slik som det er blitt oss gitt, og lytte til Jesu røst når den hellige ånd forklarer ordet for oss. Ordet som er loven og evangeliet. Ordet som er Guds bud, du skal og du skal ikke. Og evangeliet, det Gud selv har gjort for meg på Golgata. Apostlenes lærer og undervisning. Om de første kristne heter det i Apostelgjerningen kapittel 2, vers 42. De holdt urokkelig fast ved apostlenes lærer og ved samfunnet, ved brødsbryggelsen og ved bønnene. Her strekes det under læren, samfunnet, nattværet og bønnene. Det er fire urokkelige ting, grunnsteiner kan vi si, som den kristne kirke hviler på. Men det er ikke uten grunn at læren nevnes først. Apostlenes læregrunnlag, undervisningsgrunnlag, som vi alle skal holde oss til. Ordet som forkynnes er en helt nødvendig del av våre gudstjenester og møter. Altså, det er vår gudstyrkelse som vi lar frem når vi er på gudstjeneste og på møter. Å legge vekt på forkynnelsen av ordet forringer ikke noe av de andre delene i gudstjenesten eller møtevirksomheten. Men det forsterker i stedet forbindelsen mellom gudstjeneste og gudstyrkelse. Når en ringakter og nedvurderer forkynnelsens betydning i gudstjeneste eller møtevirksomhet, er det på samme måte som man da må si at man forakter Guds ord. Det gjør en når en for eksempel erstatter forkynnelsen med kosseri, eller prat om ditt og datt under skinn av at man skal illustrere tekstens innhold. Det som er så allment akseptert, og som er så populær i dag, hører ikke hjemme i forkynnelsen. Det som er det helt avgjørende i all forkynnelse, er hva Guds ord selv sier i lov og evangelium, ikke hva en selv måtte mene og synes om. Apostlenes betydning i Kristi kirke. I dag på aposteldagen i kirkeåret er det særskilt apostlenes plass i sammenhengen som står i fokus. Uten den hadde Kristi kirke ikke bestått.
Når apostelen Peter avler sin Messias bekjennelse, du er Messias, den levende Guds sønn, da fikk han Jesus sin bekreftelse på dette. Salig er du, Simon, Jonas sønn, for det er ikke kjøtt og blod som har åpenbart dette for deg, men min far i himmelen. Jeg sier deg at du er Peter, og på denne klippe vil jeg bygge din menighet, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Jeg vil gi deg nøkkelen til himmelens rike. Det du binder på jorden skal være bundet i himmelen, og det du løser på jorden skal være løst i himmelen. For å forstå dette rett, hva dette betyr, behøver vi også å lese hva Jesus sier i Johannes evangeliet kapittel 20, vers 22 og 23. Og da han hadde sagt dette, åndet han på dem og sa, ta imot den hellige ånd. Dersom dere forlater noen deres synder, da er de forlatt. Dersom dere fastholder dem for noen, da er de fastholdt. Her gir Jesus alle apostlene samme oppdrag som han tidligere sa han skulle gi til Peter. Apostlene fikk sitt oppdrag av Kristus selv, som siden ble bekreftet av den hellige ånd, når ånden ble utgitt over dem. Å tale om apostlenes lære og undervisning som en grunn under forkynnelsen, er egentlig ingenting annet enn å si det samme som apostelen Paulus sier i 1. Korinterbrev kapittel 3, vers 10-11 der. Etter den Guds nåde som er meg gitt, har jeg lagt en grunnvoll som en vis byggmester, og en annen bygger videre på den. Men hver ser til hvordan han bygger videre, for ingen kan legge en annen grunnvoll enn den som er lagt. Det er Jesus Kristus. Grunn for vår tro, det er Kristus. Det er han vi skal tro på. På den grunn skal vi bygge vår tro, våre liv, vår forkynnelse og lære i kirken og på bedehuset, i hjemmet og på skolen. Og ikke minst også i arbeidslivet. Noen annen grunn duger ikke. Og det er gjennom ordet at ånden skaper tro og liv i oss, når vi i den nye lydighet åpner opp for ånden og ordet. Derfor blir det så galt når noen forsøker å bygge ved siden av grunn, eller at den bare bygger på en del av grunn, slik at noe av bygningen hviler på løs sand. De fleste vet jo hvor det går med en slik bygning. Før eller senere så raser den sammen. Om du forsøker å bygge din tro på ditt liv på noe annet enn på Kristus, og det er slik som Bibelen sier han er og bekjennelsen vitner om, du kommer til å mislykkes. Begynn fra begynnelsen av og bygg på den faste grunnen. La ordet om Jesus Kristus, slik som apostlene lærer oss, være vår regel og rettesnor. Ikke se på skrå eller til siden på andre som forsøker å lage sin egen trosgrunnlag. Vi hører jo i dag mange si, jeg har mitt eget gudsbilde. Underforstått, ikke slik som Bibelen sier det, eller som bekjennelsen vitner om, men slik jeg selv mener det. Men det holder ikke å bygge på noe av sitt eget overfor Gud til frelse, liv og salighet. Der kommer en for sent, fordi grunnen er lagt, og den heter Jesus Kristus. Bygg på den, så kan du være trygg på at det går som Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten gjennom meg. Du som liker på ordet om Jesus, og er tro mot det, vil holde deg til ham som den faste grunnen
Du behøver ikke være rådløs når du hører hvordan andre tviler eller sviter ordet. Hold fast på det du har, så ingen får ta kronen din. Men vær våken, så du ikke blir likegyldig for ditt eget åndelige ve og vel, ditt Guds liv. Du er selv ansvarlig overfor Gud, med regnskapsdagen for øye, for hva du tror på, og hva du forkaster som rad lærer. For fristeren, djevelen, kommer og satser alt på å ta ifra oss den tro du har fått ut fra ordet om Kristus. Du skal derfor klynge deg til at Herren kjenner sine, og at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Til deg som vil høre Jesus til og være tro mot hans ord, sier Jesus selv: og jeg gir deg det vi liv. De skal aldri i evighet gå fortapt, og ingen skal rive de ut av min hånd. Og ja, det er trygt å vite at bibelordet vi har fått fra Gud er til å lite på i liv og død. Ditt ord er en lykt for min fot og et lys på min sti. Og ordspråkene sier det på sin måte: for budet er en lykt, og læren et lys. Til rettevisning og tukt er en vei til livet. Og Jesus har jo også sagt: en disippel står ikke over sin mester, heller ikke står en tjener over sin herre. La oss derfor i enfoldighet holde oss til Guds ord, leve av og i det, og hjelpe hverandre frem til det evige liv. Vi takker deg, Herre, for ordet, og ber om å få leve i det. I Jesu Kristi navn. Amen. Du kommer, Jesus, til meg inn, og så er solen tent. Så flytter skyggen fra mitt kinn, og verter savner rent. Du kommer som min første natt, da jeg gir deg min tro. Og ha makt til å leke sykdommer
og driver ut onde ånder. Vi lutherske er jo ofte bebreidet for at vi hopper over sånne vers. Av den grunn så vil jeg streife det i dag. La vi ta og si noe nå om helbredelse i dette. Det finnes de da som fokuserer sterkt på det, med helbredelsen av bønn, for syke. Og i slike sammenhenger kan en si at kristne mennesker ikke behøver å være syke, og der, dersom de tror sterkt nok, og så videre. Det sies også at kristne mennesker har fått en autoritet da, som gjør at den kan befale Gud å helbrede sykdom. Disse ting må vi ta avstand fra. De stemmer ikke med skriften. Slik at det er sagt helt utvetydig. Bibelen lærer oss at kristne mennesker som du og jeg må leve under de samme vilkår som andre mennesker i denne verden. Vi kan ikke si, når vi skal reise til utlandet, for eksempel til Afrika, så kan ikke vi si det at det er. Nei, det er ikke nødvendig for oss å ta vaksiner, for det er vi er kristne. Det går ikke an. Vi må ta de vaksinene vi må ha for å kunne reise til slike land som det. Og det må vi være våken for. Vi lever altså under samme vilkår som et hvert annet menneske. Som kristne kan vi derfor ikke regne med å unngå sykdommen. Men skriften gir oss jo sterke vitnesbyrd om at Gud prøver folk også ved sykdom. Og Paulus ble prøvet med tårn i kjølen, som vi hadde her til åpning i den boken der. Og det skal vi være klar over. Men det som jeg synes er litt viktig og litt sånn at vi påpeker det, det er jo det at når man er i en forsamling, så går det godt an å be til Gud om at en eller annen i forsamlingen må få nådegave til å helbrede. Og godt an. Det går også veldig godt an at vi er med på å ha en slik åpenhet i forsamlingen at det er naturlig når man er syk at man kan komme og be om forbønn. Det er litt viktig å vite. Slik at man slipper å gå til kanskje ytterligheten en slags greie for å få bønn for sin sykdom. Jeg vil gjerne anbefale at dere fremelsker disse tingene på en måte i forsamlingen, så det blir naturlig at man kan gjøre det. Og Jakobs brevet sier enkelt og greit hvordan man gjør det. Man salver folk som er syk, ber for dem, og så skal Herren reise litt opp. Det hadde jeg lyst til å si da om sykdom. Så er det de onde ånder. For det er kampen mellom Guds rike og Satans rike. Og demonutdrivelse, det gir jo et sterkt uttrykk for hva Jesu virke går ut på. Og det foregår en kamp mellom Guds rike og Satans rike, helt synbart. Demonene, det er ulegenlige inkarnasjoner av Satan. En kan ikke se dem, men virkningene av deres aktivitet kan erfares. De har en overnaturlig viten. De er fiender av mennesker. De vil kun ødelegge og tilintetgjøre menneskets jeg og hindre mennesket til å bli frelst. Det kan nok være at demonene fremtrer i en annen klesdrakt i vårt såkalt gamle kristne land. Enten de opptrer på den ene eller andre måten,
så skal vi være forsiktige med å få hurtig stille diagnosen immunbesettelse. Det er ikke alltid like enkelt å skjelne mellom det gamle mennesket i oss og immunbesettelse. Har en mistanke om slike ting, så er det klokt at en åndelig våken kristen gjerne søker i lag med en psykiater, for de arbeider tett sammen om slike ting. Men kristne mennesker er fritatt fra å leve i frykt for demoner. For Kristus er den som har seiret over Satan, og Jesus lever i den som bekjenner sin tro på ham. Det er noe som vi gjerne kunne tatt med når vi tar trosbekjennelsen. Det er at vi tar forsakelsen foran. Jeg forsaker djevelen, alle hans gjerninger og alt hans vesen. Vi vet jo at det er to makter som kjemper om herredømme over oss. Det er Gud, og det er djevelen. Og i den kampen så vet vi også godt at vi ikke er tilskuere, men det kjempes om oss, om deg og meg. Vi er deltagere i denne kampen på liv og død, og det kommer til stykket. For det gis ingen nøytralitet. Jesus sier det helt klart, den som ikke er med meg, er mot meg. Jeg forsaker djevelen. Det betyr, jeg sier nei til, frasier meg den onde erklæreren krig. Det er å forsake djevelen. Den ondes gjerninger og vesen er uttrykt i mange navn på djevelen i Bibelen. Anklageren, motstanderen, fienden, løgneren, morderen, fristeren, det er alt sammen utslag av hva han finner opp. Den ondes taktikk i kampen om oss, den er helt dramatisk skilt i 1. Mosebok kapittel 3. Han forkler seg, kamuflerer seg, lister seg umerkbart inn på oss liksom slangen gjør. Han sår tvil i oss til Gud og hans ord, og forvandler Guds buds utropstegn til spørsmålstegn. Har Gud virkelig sagt, er hans første og karakteristiske ord. Han er en bild av oss, at vi godt kan overtrede Guds bud uten det for noen følger. Han lyver på Gud og sier at Gud bare har gitt oss sine bud for sin egen skyld, fordi Gud ikke er god og unner oss lykken og livet og friheten. Han sminker synden, så det ser ut som vår evige lykke. Han frister oss. Han er alltid ute etter oss. Og Bibelen sier derfor, vær edru, våg. Deres motstander djevelen går omkring som en brølende løve og søker hvem han kan oppsøke. Hvor forferdelig det da er når vi hører folk banne, altså rope på ham. Hvis det er også en vane, så er det enda verre. Bannende mennesker er ikke alene når de gjør det.
de surner til miljøet. De viser jo med all tydelighet at de intet vet om tilværelsens dype sammenheng, Gud og den ondes kamp om oss. For å kunne drive sitt spill med oss sånn i rop og mak, så innbiller djevelen oss alle sammen at han ikke eksisterer. Men Jesus er regnet i aller høyeste grad med den onde. Skal tro, er vi klokere enn Jesus nå for tiden. Nåtidens begivenheter har i og for seg åpnet våre øyne for sannheten om dette tilværelsens drama. Den som tar kampen opp mot den onde, på det personlige plan, får sannelig erfare at han er virkelig og er til. Her igjen må vi holde oss det helt klart at det er kun ved Guds ord og bønn vi kan slå tilbake Satans virkninger. Vi har overhovedet ingen sjanse ut fra oss selv, men ut fra Guds ord og bønn kan vi slå han imot og slå han tilbake. Det er Jesus som kan. Og da, hvis vi da kan synge «Vår Gud, han er så fast en borg», så er det fint.